her på min kanal. I dag så skal vi i dåp, som dere ser i både titlen og på klærne. Nå er klokka 10:30, vi skal nå kjøre. Og så har vi hatt en liten sånn mini-hendelse på morgenen. For det var en katt som var ute og hylte veldig mye, så jeg måtte legge det ut på sånn katt mistet funnet. Og så sendte jeg meldingen til dyrebeskyttelsen, og så var det Eid og så valgte å hente katten og ta den med inn til dyrlegen for å kippe og sånne ting. Så jeg er veldig spent på hvordan det går. Jeg kunne jo ikke gjøre det selv siden jeg skal i dåp, men jeg skal bli oppdatert, så jeg skal oppdatere dere når jeg vet dere. Men nå skal vi som sagt i barnedåp til Alvin. Så jeg har på meg bunaden, og Nicolas han har på seg dressen. Så nå skal vi egentlig bare gjøre alt klart, og så gå i bilen, og så snakkes vi i kirka. I dag tar vi med i dåpsbarnet Alvin Dahl Stava. Og vi ønsker han velkommen sammen med familie og fadder. Alvin, hallo! Hallo, Alvin! Hallo! Nå på morgenen. Jeg har ryddet og vasket litt sånne ting. For jeg skal nemlig reise i morgen tidlig. Det ble litt sånn tatt på sparket. Men det skal jeg komme tilbake til. Jeg skal bare vekke 1-2 dager ish. Nå holder jeg på å lage litt middag. Og så skal jeg lage en smoothie til å ha meg på jobb siden jeg skal på kveld. I dag er det vått til middag. Og så er det da som sagt smoothie, skogsbær, mango og litt bringebær, tenkte jeg. Så ja, i morgen reiser jeg til Oslo med mamma. Så det gleder jeg meg litt til. Vi reiser sånn, jeg tror flyger 8:30 om morgenen, og så kommer jeg hjem igjen i sånn 5-10 på torsdagen. Og det var sånn midt i blinken at jeg hadde fri disse to dagene, så mamma bare sånn, Fredrik, hei, vil du være med i Oslo? Bare, åja, hva tid er det? Bare, nei. Jeg skal reise onsdag til torsdag, og jeg bare, oi, jeg har fri. Så det var sånn sykt heldig. Så jeg tenker dere skal få være med meg til Oslo, så akkurat nå så sitter jeg og legger over alt jeg har av ting på kamera, over på PC-en, slik at jeg skal ha plass til å vlogge. For dette ble jo litt tatt på sparket. Jeg har også gjort klart en video som skal bli lagt ut i morgen på premiere. Og jeg har også gjort klart til store kamera. Så nå er jeg klar for Oslo. Jeg har også pakket. Jeg måtte gjøre det litt sånn kjapt, så jeg kunne ikke ta det med på det, fordi Nicolas ligger og sover. Så det er begge mørkt der inne, så jeg hadde ikke egentlig mulighet til å filme siden han ligger og sover. Men jeg kan jo vise dere hva jeg har med når jeg kommer til Oslo, og ja. Så jeg skal nå bare lage middag og gjøre meg klar. Klokka den er 11:50. Jeg begynner jo på jobb 3. Så jeg tenker, jeg må bare få alt inn på PC nå, sånn at det er klart å pakke, for jeg jobber ut til 11. Så kommer jeg hjem, så må jeg sove, og så rett på flyplassen til sånn 8 i morgen tidlig. Så ja, så vi snakkes.